Nye mål og nye konkurranser, det kommer det alltid. Selv etter et sånn flott løp som Oslo Marathon. Og da er det viktig at du sjekker terminlista. Skal jeg være med på noen løp videre i år? Eller skal jeg finne meg et annet løp til neste år? Eller skal jeg rett og slett perse i Oslo Marathon neste år? Og slike mål er ekstremt viktig å få. Da får du en mye bedre treningsglede. Da har du noe å sikte deg mot. Og så kommer resultatet til å bli mye bedre.